Vi skal gå gjennom innleveringa. Og vi begynner på å ta det punkt for punkt nedover. Eksamensoppgaven består av tre oppgaver, altså oppgave 1, 2 og 3. Prosentvis vekting skal stå på rad 17. Og hver oppgave innenfor her har lik vekt. Sensor skal fylle ut kandidatnummerene her, det vil si at dere skal bare skrive dem inn. Og det samme med uttellingen på hver deloppgave. På et helt tall mellom 0 og 100, de skulle også bare skrives inn. Og det samme med karaktergrensene her. I de tre kolonnene her, G, M og Q, skal det beregnes gjennomsnittlig uttelling på hver oppgave, altså lik gjennomsnitt på den måten der. Og i den kolonnen her, kolonne S, så skal det beregnes totalpoengsum for hele eksamen. Og måten det gjøres på er å ta snittet ganger prosenten for den oppgaven. Snittet for oppgave 2 ganger den prosenten, og snittet for oppgave 3 ganger den prosenten. Vi låser prosentcellene og kopierer formelen nedover. Sånn som det her. I denne kolonnen her så skal de finne bokstavkarakteren, og da må den her være laget først. I hvert fall totalprosent kolonna og karakterene, og de her skriver dere også bare inn. Og det står her at vi skal slå opp i tabellen i området V5 til W10. Og det vil jo si at da skal du gjøre et tabelloppslag. Så det går an å bruke eller ikke slå opp. Det går også an å bruke en viss formel, men den blir jo da selvfølgelig veldig lang. Vi bruker finrad. Det er totalprosenten i kolonne S er verdien vi skal finne informasjon om. Matrisa er det røde området her. Og vi har kolonneindeks 2 fordi karakteren står i kolonne 2 i den matrisa. Vi låser matrisa og kopierer den nedover. Området X5 til X10 skal vise karaktergrenser i henhold til grenser som er oppgitt i V5 V10. Og her skulle vi bruke kjed sammen, eventuelt andre metoder å sette sammen tekst på. Første intervallet er fra 0 til 35, så da har vi kjedet sammen. Første tekst er V5. Neste tekst er hermetegn og bindestrek for å få den bindestreken imellom. Og neste tekst blir da V6. Og den kan også bare kopieres nedover. Og da får du intervallet. I W14 til 19 så skal vi vise antall karakterer av hver type. Det vil si vi skal ha antallet hvis det er A her, vi skal ha antallet hvis det er B. Og da bruker vi selvfølgelig antall hvis. Så vi skal ha antall hvis det området her, semikolon og verdien. Den kan vi også bare kopiere nedover. Nå husk å låse matrisen. X14 til X19 skal vise andelen. Og for å få andelen så må vi også ha antall til sensur først. For å få antall til sensur så kan vi summere det der. Vi kan også bruke lik antall av
Og tall utifra antall kandidatnummer. Når vi har antatt en sensur, så kan vi regne ut prosentandelen. Og det er rett og slett bare antallet som har den karakteren delt på totalt antall til sensur. Hele veien over. Høyeste prosentvise eksamensresultat er lik størst, og det området i kolonne S. Laveste prosent er lik min. Og gjennomsnitt er lik gjennomsnitt. I denne kolonnen for bokstavkarakterer så skal vi bruke betinget formatering for å vise tydelig hvem det er som får F. Og det gjør det ved å markere hele området, gå på født betinget formatering, merk celler med tekst som inneholder F, for eksempel. Så det holder ikke bare å legge inn bakgrunnsfarge og sånt på den, for det skal kunne endre seg. Hvis den får lavere poengsum og havner på F, eller hvis den får høyere og havner på en E, så skal ikke den der være rød lenger. Så de må bruke betinget formatering. I tillegg så skal vi sikre oss at det er kun mulig for sensor å legge inn heltall mellom 0 og 100 som uttelling på hver en deloppgave. Og det er de områdene der. Så markere de tre områdene, går på data. Og datavalidering. Så tillat heltall mellom 0 og 100. Så da går det ikke an å skrive 42,5, for eksempel. I tillegg skulle vi lage diagram med karakterstatistikk ut ifra det området her. Så da markeres området og sett inn og står på diagram. Og da var det flere som fikk sånne tall. Høyre siden, det vil si at det står 0. Og så står det 0,5, men her er det rundet opp da. 1, 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5, 4 og 4,5. Det endres ved å dobbeltklikk på den aksealternativ og velg hovedenheter 1. Da får vi 1, 2, 3, 4, 5 og så videre. Diagramtittel endrer ved å trykke på den, altså på der det står diagramtittel, så den boksen blir markert. Sånn. Og til slutt så skulle de beskytte regnearket mot utilsiktet endring. Altså det skulle ikke være mulig for sensor å ødelegge formler. Den skal kun skrive inn studentnummer, poengsum på hver deloppgave, og karaktergrensene. Og da markerer vi de områdene som skal lov å endre, formater celler, og sørg for at den er blank. Når det ikke er huket av låst her, så betyr det at den er ulåst. Når det var gjort, så skal vi gå på se gjennom, beskytt ark, og passord 1, 2, 3. Da vil vedkommende kun få lov til å endre de cellene vi åpner. Det er mulig å se hvilke formler som står i de låste cellene, men det er ikke lov å skrive noe.
Og så var det oppgave 2. Der skulle bygges en modell for en smådyrklinikk. Og første informasjon her er de har sett det nødvendig med investering på 2,5 millioner, altså de har et lånebeløp på 2,5 millioner. De har planlagt og finansiert det med et annuitetslån. Det har løpetid på 8 år. Rentesatsen er på 3%. Det er også flere informasjoner om hvor mange ansatte det er. Og at han ville ansatt enda en veterinær etter 1 år, altså vi får 2 ansatte i år 2. Lønnskostnader for en veterinær er 450 000, og for en assistent er 280 000. Og forventet økning er 3% per år for begge. Det står også at veterinæren fakturerer 1400 timer i året, og assistenten fakturerer 1600, og timesatsen er 450 og 300 kroner. Og en økning i timesatsen på 3,5% per år, og 3% for assistenten. De har også behov for ekstra lokaler som fører til at dagens så at det blir en økning i leieutgifter på 72 000 per år, men det vil si at kostnaden blir 72 000 per år, og så er det en endring på 2%. I tillegg så skulle de utvide med et salgshjørne, og overskuddet var estimert til 90 000 første budsjettår. Og de ventet en økning på 3% neste år, og 10% årene etter det. I tillegg så blir det en økning i driftskostnader, så den blir på 60 000, og en årlig økning på 2%. Så skal de sette opp en modell for dette, og alt som står i grønt skal bare skrives inn. Viktig når de skriver inn beløp og prosent og sånn, at de ikke skriver kroner, men skriver tallet og formaterer det som valuta. Og samme her, å skrive inn tallet og formatere det som prosent. Så ikke får de ikke regnet med det. Vi skal også tenke på at modellen skal være robust. At det kan enkelt gjøre endringer. Enkelt utvide med flere år og flere ansatte og så videre. Det skal være oversiktlig og skal være minst mulig mulighet for brukerne å gjøre feil. Og urovekkende resultat bør markeres tydelig, det vil si at blir det negativt resultat, så skal det vises i rødt. Så da må de bruke betinget formatering på resultatraden. At alle tall som er mindre enn 0 skal formateres i rødt. Så da kan vi ta en titt på modellen. Først så må vi jo finne annuitetsbeløpet. Og det gjøres med lik avdrag. Først renta delt på innbetalinger per år, og så antall betalinger, det er antall år ganger antall innbetalinger, og så startsbeløpet. Og så kommer vi på inntekten.
inntekten til dyrlegen første året er antall timer ganger timeprisen ganger antall ansatte. Det er viktig å ta med antall ansatte selv om det bare står en her. For det kan jo hende at de blir to uansett. Det samme for assistent. Og salg av varer er jo kun det estimerte beløpet deres. År to. Det er flere måter å gjøre det på. Det går an å ta time ganger timepris, ganger antall ansatte, ganger endringer. Men her tar vi inntekter fra året 1, deler på antall ansatte, ganger med neste års ansatte, og så ganger endringer. Og det samme for neste år også. Så den formelen her kan de kopiere bortover et hakk. Så for år 3 så blir det år 2 delt på ansatte, ganger ansatte for år 3, ganger endring senere år. Det er samme prosent, men det kan bli endringer, så derfor er det viktig å skille mellom om det er år 1 eller om det er senere år. Her låser vi endringer senere år og kopierer formelen bortover. Det samme gjøres for assistent, akkurat samme fremgangsmåte. År 1 delt på ansatte ganger ansatte år 2, pluss endring år 1. Og i år 3 så er det inntekt år 2 delt på ansatte ganger ansatte år 3, ganger endring senere år. Og så videre bortover. Salg av varer. År 2, der er det bare år 1 gange endring. Og samme for de senere år, forrige året, gange endringer. Sånn. Og sum inntekter er jo da bare å summere de tre. Så er det lønn. Dyrlege, og det er jo bare den C15 første året, sammen med lønnassistent, det blir jo C16. Leie blir C17, og driftskostnader er C18. Og så kommer lånekostnaden. Her var det mange spørsmål fra dere, for annuitetsbeløpet det blir jo alltid minus, mens kostnaden her står i pluss, hvis ikke blir det tull når de skal summere det. Og for å få et negativt tall til å bli positivt, så ganger vi jo med minus 1. Og måten vi kan gjøre det på er å sette en minus foran formelen. Så vi setter minus og annuitetsbeløpet ganger antall innbetalinger. Og låser begge cellene og kopierer den bortover, for annuitetsbeløpet er jo likt hele veien. Så har vi lønn dyrlege år 2. Her skulle jo selvfølgelig den vært ganger med antall ansatte. Det samme med lønnassistent også. Så hvis dere har gjort det i oppgaven, så er det nesten som skulle fått plusspoeng. År 2, da er det jo år 1 delt på ansatte år 1, ganger ansatte år 2, ganger endringer. Og her låser vi salda med en gang, for det er bare en endring, det er ikke en ny endring neste år, sånn som det var i inntektet. Så kopierer vi den formen bortover. På samme måte som vi gjorde med inntektet. Og lønnassistent er også samme oppskrifter som lønn dyrlege. År 2 er lik år 1 delt på ansatte, gange ansatte år 2, gange endringer. Lås endringer og kopiere formelen bortover. Leie også, samme opplegget. År 2 er lik år 1, gange
endringer. År 3 er år 2 ganger endring, og så videre. Driftskostnader, også samme oppsettet. År 2 er like år 1 ganger endring. År 3 er like år 2 ganger endring, og så videre bortover. Summe utgifter, summerer vi alle utgiftene bortover. Og resultatet er jo da inntekt minus utgift. Og da ser vi også at første året går nesten 14 000 i minus, så det er nesten 400 pluss året etterpå. Og den der er også merket i rødt fordi den er negativ. Og så står det også at de skal beskyttes mot, ikke beskyttes, men det skal hindres at bruker gjør feil. Og da kan det være en fordel å låse de cellene her, eller da altså sørge for at den som er grønn er åpen. Og det gjøres på samme måte som, som du gjorde på oppgave 1. Markere de områdene som skal være åpne. Høyreklikk, formater, og sørg for at den er blank. Det står ikke eksplisitt i oppgaven at den skal låses, men ha sånne ting litt i bakhodet.